her kommer til digitalt semesterkonsert. Jeg heter Frida, og jeg fiolinlærer og avdelingsleder her i SAO. Hallo, jeg heter Ågmund Eriksen, avdelingsleder i SAMES, men jobber også her i Stavanger. Og ja, det kommer til ganske morsomt å bringe videre ordet til Frida. Ja, på grunn av pandemien så kan vi ikke arrangere fysisk konsert. Og vi har derfor valgt å arrangere digitalt i stedet. Og det er jo litt uvant for de fleste, men vi håper at det kan bli en fin og givende opplevelse for alle. Det er veldig bra, og vi gleder oss selvfølgelig til live-konsert. Det har vi vært lenge uten nå, og så gleder vi oss til å høre opptakene som er gjort av mange flinke elever. Ja, vi er veldig stolte av elevene våre, og veldig glade og takknemlige for å ha fått med så mange innslag. Så håper vi at dere liker det. Thank you.
and I got plenty of enemies. I have a way of finding out their sins and secrets, bringing them to their knees. The world owes me a debt. Now I come to collect. Don't get in my way. Came out from nothing. The streets were my playground. I belong to the city. And the streets on the sticks I claimed. So I let the rumors turn me into a legend. Maybe I'm too obsessed with retribution. Somebody has to pay. By the time you figured out the rules I broke, I already won the game. The world owes me a debt. Now I come to collect. So don't get in my way. Keep my cards close to my chest. Just let them see my worst and they never judge me for my best. The world owes me a debt. Now I come to collect. So don't get in my way. Came out from nothing. Streets are my playground. I belong to the city, and the streets on the sticks I claimed. So I let the rumors turn me into a legend. 'Cause I'm only human, but a good meeting.
innslagene vi hadde å by på i dag, og vi synes det er supergøy å få vise fram noe av det elevene våre har jobbet med dette semesteret. Og så vil jeg ønske alle sammen en god sommer og hjertelig velkommen til nytt semester, og håper at alle møter opp og blir og får lære. Ja. God sommer!